kanskje ikke var her i stad da vi var innom. Jeg Mathias Nyland, det Niklas Baarli. Og nå har vi hentet inn to stortingsrepresentanter. Tina Bru fra Høyre og Sveinung Rotevatn fra Venstre. Hei. Altså akkurat nå så sitter jo deres partier og krangler om blant annet miljøet og årets statsbudsjett. Hvorfor klarer ikke dere, altså når dere hører alt som blir sagt, hvorfor klarer dere ikke å bli enige om, om miljøet? Det er vel fordi vi har en viss uenighet om hvorvidt 3 kroner i avgift på papirposer vil være nok til å nå 2-gradersmålet. Ok, så dere mener at vi må gjøre nettopp det Marius Holm sier, vi må dra på mer? Jeg er glad at vi må dra på mer, og nå er det kjempeviktige forhandlinger som pågår. Og det er ingen hemmelighet at det er på klima og miljø at noen av de tøffeste kampene står. Men det er også de viktigste kampene, så de skal vi ta. Og landet kommer nok til å få et statsbudsjett neste år også. Og jeg legger ut til grunn at regjeringen har lyst til å være med og vedta det. Høyre liker ikke å dra på. Jo, jeg tror vi kommer til å bli enige. Altså, det tror jeg absolutt at vi kommer til å bli. Og så tror jeg at grunnen til at dette er vanskelig er fordi at altså, ved valget i fjor da, så ble det et tydelig mandat for en borgerlig regjering, og mange av de som stemte på en borgerlig regjering, de ønsker en grønnere politikk. Det er masse tiltak, det er masse å ta av, det er mye vi kan gjøre, det har vi hørt blant annet her i dag. Og det er selvfølgelig mye å diskutere, men jeg har ingen tvil om at vi skal bli enige om at det kommer til å bli et godt budsjett på klima og miljø. Jeg hørte han Oppenheim her si at de neste 15 årene de blir kritiske for klima og jorda. Hvordan føles det å tenke at, ja, for det er jo de årene dere kommer til å være på Stortinget, og utforme norsk politikk. Hvordan føles det å skulle redde verden? Vi får se om jeg får sikre utøvningsmandat til Sogn og Fjordane i 15 år. Men i alle tilfeller så er det jo, i hvert fall merker jeg da, i politikken, noen forskjell på altså, politikere som har vært veldig lenge, og kanskje ikke skal være med så veldig mye lenger, og mange som på en måte kommer inn nå og blir valgt. Og altså hvis du er på jakt etter det du sier er at du merker at de gamle de driter litt i det. Nei, det er nok ikke det, men det jeg sier at hvis du har lyst til å bli klimaoptimist, så kan du, da bør du nok snakke med mange ungdomspolitikere og i alle partier egentlig, altså som har et stort engasjement for det her, og det er i hvert fall meget optimist. Da kan man også si at selvfølgelig så man bærer et stort ansvar og det er store utfordringer, men det som er gøy også er jo at det vi har nødt til å gjøre de neste 15 årene, det er jo faktisk en enorm mulighet til å gjøre masse spennende både for næringsliv og samfunnet. Så det er ikke bare utfordringer og bare tungt og vanskelig, men det ligger masse muligheter å få lov å være med å utforme det. Det er jo kanskje den morsomste politiske jobben man kan gjøre. Så gøy. Ja, det er gøy. Det blir også være gøy. Det blir gøy. Du sitter faktisk i energi- og miljøkomiteen, som det nå heter. Ja. Dere som styrer med både olje og at vi skal bruke mindre. Altså, det, altså, dere har nå plassert det som forurenser og det som ikke skal forurense inn i samme rom. Ja. Hvordan høres det ut der inne? Det er veldig god stemning i komiteen. God stemning, ja. Det er mye å snakke om, da. Ja. Men jeg tror at det er veldig bra at vi har det, at vi har en komité på Stortinget som har ansvar for å se dette i en helhet. Fordi den norske klima- og miljødebatten har en tendens til å være litt sånn polarisert, at du liksom på den ene siden diskuterer olje, på den andre siden diskuterer klima, og at det på en måte er motstridende. Men i komiteen da, så er vi nødt til å ta hensyn til begge deler og se det i en sammenheng. Og hadde vi ikke gjort det, så tror jeg vi hadde stått i en evig stampe og ikke kommet noen vei. Så det er kjempeviktig at man har den felles arenaen for å se helheten i utfordringen. Og så kom dere akkurat hjem fra en studietur i USA, ja. Hvor du, som du fortalte meg her nå, fikk se hvordan den jevne amerikaner ser på miljø og klima. Ja. Gjorde det deg optimist? Jeg synes den nyheten vi fikk i dag er veldig spennende, og det er ingen tvil om at det er sterke krefter i USA som ønsker å gå foran. Men det er liksom når du drar til USA og snakker med de på grasrotnivå, da, for å kalle det det, så er nok stemningen litt annen. Og vi traff jo blant annet en kongressmann fra det republikanske partiet når vi var der, som er veldig, veldig sint på denne planen som EPA har laget i USA som skal kutte utslipp i kraftindustrien. Mm. Og de saksøker jo nå staten på grunn av denne planen, og det er det mange stater som gjør, 12-13 stykk. Hvor målet er å trenere det lengst mulig rettssystemet, sånn at når de får en ny president, så kan de skrote hele planen. Fordi det er kull som er viktig, og det er kull som gir jobber, og det er kull som er fremtiden, for fremtiden er her og nå. Det er litt sånn de tenker. Du nevnte også at du kjørte forbi noen sånne Yoko Ono-plakater, at de har gjort altså, miljømotstanderne, de som hater miljø. Ja. De hadde gjort Yoko Ono som den store stygge ulven. Hva var det sto på plakaten egentlig? Nei, det sto et fælt sånn billboard som vi kjørte forbi nedi i Ohio, og der sto det «Would you trust someone who broke up the Beatles?» sto det. Så sto det en nettadresse nederst, hvor det sto
leftgreenradicals.com. Vi er i hvert fall ikke der at dere har 12-13 fylker som saksøker dere, Nei. Hvis dere ønsker å få til klimapolitikk i Norge. Det er i hvert fall noe å trøste seg med. Ja. Jeg har lyst til å ta litt sånn tabloid grep. Deres egen klimapolitikk, hvis jeg skal gi ternekast på den Høyre sin, hvor fornøyd er du på den, med den? Jeg er veldig fornøyd. Jeg synes at Høyre har gått foran på miljøpolitikken. Ikke si ternekast 6, det er ikke sant. Nei. Men terningkast, altså jeg tror man kan alltid bli bedre, for det ikke en quick fix, ikke sant? 3, 4. Nei, 5 da. 5? Er du så fornøyd? Jeg må jo si det, jeg er kjempefornøyd, jeg synes ja. Det er bra. Man det er jo løgn. Tydelig. Nei, det er det ikke. Det er jo løgn. Det er ikke løgn. Svart femmer der på Høyre, ja. Forstår jeg. Sveinung, er du stolt av Venstres miljøpolitikk, og kommer vi til å merke den neste år, etter budsjettforhandlingene? Ja, du gjør jo det. Og nei, om jeg er stolt av Venstres miljøpolitikk, er jo... Jeg er jo det, selvfølgelig. Men jeg vil nok ikke spørre en terningkast 6. Altså, jeg har jo vært med å vite av stortingsprogrammet at en av de som ønsker kanskje gå lenger på en del områder. Men jeg mener jo at vi er det partiet som går lengst i riktig retning. Det er jo en av grunnen til at jeg er med i det partiet. Men vi skal jo... vi skal vite et budsjett for neste år, og det skal være et grønt budsjett, og noe annet er ikke aktuelt. Og så var det terningkast da? Nei, terningkast. Jeg får gi det terningkast 5 da. Ja. Det har vært innmari mye snakk om elbil. Ja, ikke bare i dag, men altså hele tiden. Elbil er på en måte, jeg husker i en tidlig periode så var det mye snakk om kjøleskap, i en periode så var det hårspray som måtte endres, altså det er ozonlag. Det har vært mye sånne ord som har definert hva vi bryr oss om i klimaspørsmål, og nå er det jo selvfølgelig den elektriske bilen. Hvorfor fokuserer vi så innmari mye på elbil? Fokuserer på elbil tror jeg for det første fordi at det er jo en suksesshistorie, det vi har gjort i Norge, helt klart, og vi bør vise frem suksesshistoriene i miljøpolitikken. Og så er det jo fokus på elbil fordi at elbil har jo gått ifra å være på en måte sånn brødristere på hjul til å bli kule biler. Og da begynner folk å bli litt irritert da, for da ser du at naboen kjører rundt i en fin bil, og miljøpolitikk skal jo helst, ja, og så blir det litt sånn sosialpolitikk inne der, og så blir en sur for at de skal få billig bil. Og så er det jo litt sånn i miljøpolitikken også, at det er jo en del sånn miljøasketer som så tenker at hvis du ikke lider ordentlig og kjører en sånn stygg bil, så er ikke det ordentlig miljøpolitikk. Ja, du kan ikke kjøre rundt i en fin bil som går fort og redde miljøet på den måten. Slik at det er nok derfor det har begynt å komme en diskusjon om det. Men jeg mener at den diskusjonen forteller oss først og fremst at dette har vært en gigantisk suksess. Og jeg vet mye heller at folk er misunnelige på elbiler enn at jeg ler av deg. Vi har en quiz. Ja. Det er applaus. Det er lov å klappe hvis dere hører noe dere liker. Midt i debatten, jeg har en quiz til dere. Det ble solgt 18 millioner biler i Kina i fjor. Hvor mange av de tror dere var elektriske? Oi. 0,1% eller sånn, kanskje. 18 millioner, ja. Nei, 500 000. 20 000. 20 000 av 18 millioner biler i Kina var elektriske. Ja, ja, dere har litt å jobbe med. Det er kanskje ikke Norge som skal gjøre den jobben og påvirke kineserne. Jeg vet ikke om forholdene ligger helt i rette for det. Men det jeg tror det er, da. Ja, hvordan gjør dere det i den komiteen du sitter i nå for å tenke sånn, ok, hvordan skal norsk politikk og Stortinget påvirke? Jeg tror det er veldig viktig poeng. Fordi at i Norge så har man, altså man kritiserer mye av klimapolitikken i Norge. Altså den nasjonale debatten er veldig kritisk, og det er bra, for den må løftes frem, og man må liksom hele veien komme seg videre. Men det er ingen tvil om at i verdenssammenheng så ser jo folk til Norge og er imponert over mye av det vi får til. Det er jo kanskje vår viktigste rolle i de internasjonale foraene vi er i, å snakke varmt om de gode løsningene, det å ta markedet i bruk for å kutte klimautslipp, for å bevege seg fremover teknologimessig. Altså dette er helt avgjørende, tror jeg, for hvis ikke man kan snakke opp disse løsningene, så kommer heller ikke verden til å bevege seg. Men sånne miljø, altså saker som miljø, i offentligheten, eller blant meg og mine venner for eksempel, så er jo dette spørsmålet kommer litt i rykk og napp. Noen høster så er det sånn, å herregud, det står om miljøet hele tiden, og så går det et år, og så snakker vi om andre ting. Og vi kan jo se, dette gjelder jo ikke bare miljø. Nå er jo for eksempel mobbing, ikke sant, noe alle snakker om. Men også det vil liksom dysses ned, eller vi vil slutte med det før det kommer tilbake. Er det sånn på Stortinget også, eller klarer dere å ha et jevnere trykk, eller er det sånn rykk og napp stemning? Altså det er klart, historisk har det nok vært litt rykk og napp, tror jeg. Men jeg har jo opplevd fra jeg kom inn på Stortinget i fjor høst at det er jo en kontinuerlig klima- og miljødebatt. Og dette er jo kanskje det feltet som er mest spennende å følge i det inneværende Stortinget, fordi at det er en mindretalsregjering, fordi det sitter parti på vippen som er ganske opptatt av klima og miljø. Og du har en opposisjon av den ikke-konstruktive typen som har begynt å forsøke å gjøre seg litt mer
skinnende og ranke i de spørsmålene. Og det, men det jo bra, for det betyr at du kan bruke ulike flertall, og du kan presse de som har makten. Og det så vi jo i spørsmålet om elektrifisering av Utsirahøyden, det ser vi i spørsmålet om oljefondet, og det ser vi i budsjettforhandlingene nå, der klima og miljø står helt sentralt. Ja, det bra for dere at de kan sitte på vippen og presse dere til å gjøre ting dere ikke vil? ja. altså, nei, jeg tror det kommer mye godt ut av et konstruktivt samarbeid, da. Uansett om det betyr at man kanskje må strekke seg litt lenger noen ganger, eller man må gi noe mer, eller hva noe enn det er, så tror jeg at det der man finner de gode politiske løsningene. Så det bra. Og så tror jeg at stemningen på Stortinget nå har nok skiftet litt. Jeg ganske sikker på at de største og viktigste debattene vi skal ha i den perioden her, kommer til å falle i min komité. Det jeg ganske sikker på. Jeg føler at stemningen om dette temaet er mye mer oppe på dagsordenen nå enn det var før. Vi hørte det i trontalen blant annet, som det ble brukt masse tid til å snakke om klima. Det jo et symbol på den stemningen som ute da. Og så har vi jo en kjempeflink miljøbevegelse i Norge som pusher på og maser hele veien. Og det gjør selvfølgelig inntrykk og gjør at vi må snakke masse om det. Og så sitter jeg kanskje litt i en boble for at jeg jobber med dette hver dag da, så jeg føler at det det eneste jeg snakker om. Men ja, det absolutt noe som vi bruker mye tid på. Tror dere at dere om 30 år vil være de der gamle stortingsrepresentantene som lei av å snakke om miljø og tenke på pensjon, mens den nye unge stemmer må inn, sånn som du beskriver det litt nå? Altså, om 30 år, da skal vi jo ha løst klimakrisen og være i ferd med å lande på Mars, og det vil jeg veldig gjerne snakke om nå. Ja, da ønsker jeg deg velkommen hit om 30 år, eller på Mars, eller hvor vi arrangerer seriekonferansen da. Jeg takker for praten, Sveinung Rotevatn og Tina Bru. Vi må stikke. Ja. Vi Mathias og Niklas fra P3. Vi må lage radio. Takk for oss. Nå snurrer vi film her. Thank you.